Kjole opp alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til Gutta Krutt. Sola er på vei ned, men det går helt fint, fordi vi skal bare gønne på og gjøre noen kule ting. Hva var det vi snakket om? Skulle vi bygge noen greier? Jeg fikk ikke med meg noe av det du sa nå, Jonas. Men hei til deg også. Hei, hei. Bra! Poenget jeg ville komme var vel egentlig bare, du trenger ikke rime for å rappe. Du kan bare snakke sånn her, og det høres kult ut. Du kan bare si noe og trenger ikke rime en gang. Mens vi fremdeles ser det, så kan vi gå og legge oss. Ja, ja, det er veldig hyggelig at dere ser på, folkens. I dag, vi snakket om å bygge en stall. Ja, siden de hestene våre står jo bare i et bur. Og det er jo ikke helt greit. Hesten min er i en hule. Jeg vet ikke hvor hesten min er. Den er vel i det buret, håper jeg. Ja, den er i buret. Jeg sjekket. Så bra. Ok, ja. Jeg legger meg midt i dobbeltsenga. Vil du ikke overnatte hos meg? Jeg vil ikke overnatte hos deg, Jonas. Nei vel, det er greit. Det er alltid sånn felles overnatning hos Jonas. Ja, det blir litt rart av og til der. Ja. Ok, men i hvert fall, det er et bur de bor i. Hvor er det liksom plasseringen og sånn skal være? Jeg stiller min tomt til disposisjon, jeg. Men det kan være her ved siden av huset mitt, da. Ja, det er perfekt. Her. Nei, de har litt sånn nepp på sted og sånn. Ja, men det kan ikke skille husene våre så veldig heller, da. Føler jeg. Vi kan lage en rar stall på en øy med en bru over. Ja, det går jo an. Ah, det var smart, mann. Jeg er en smart mann. Det var smart, mann. Det var smart, mann! Okay. Jeg hentet treverket. Ja, kanskje vi skal ta og hugge ned den øya der. Ok, vi går og det wooden her er veldig fin å bygge med. Ja, veldig fin wood. Ja, ja, ja. Skal vi se. Sa brura? Nei. Nei, gjorde ikke det. Nei, ok. Ja. Så vi får ta og hugge ned alt her, da. Ja. Og så må vi huske å plante igjen, da. Ja. Så fort jeg får noen saplings, der var det sapling. Ja, det er veldig, veldig viktig. Oi. Ja, det er å tenke økologisk, folkens, og ta vare på, altså, å tenke bærekraftig. Men det man bærekraftig? Gjør. Ja. Bær med kraftig? Bær med kraftig, det er akkurat det. Berry power. Berry power. Berry power, very berry power, det er akkurat det vi sikter på. Vet du hva jeg kom på nå? Hva kom på da? Bumpybjørnene. Bær, fordi de lager den bumpybær-saft som de blir sterke av, ikke sant? Bumpybær. Hvem gjør det? Bumpebjørnene. Hipp hurra, for her kommer bumpebjørnene. Okay, men så de driver med saftproduksjon, altså? De driver med saftproduksjon på høyt nivå. Men, ja. men så når de spiser de bærene, så blir de bærekraftige. Ah. Ja, takk for det. Det må jo bli det. Ekte humor, så jeg kommer der. Det var lurbart det. Det er jeg som er humoransvarlig i Gutta Krutt. Ja, det synes jeg du kan være også. Hva sier du, Jonas? Han er pønnansvarlig. Ja. Pønnansvarlig? Ja. Det er jo det samme. Head of puns. Altså et pønnhode. Ja. Takk for det. Pønnishode. Nå går vi videre i denne samtalen. Ok, dere er veldig trege. Jeg driver og prøver å finne saplings også. Jeg begynner å lage omgivelser. Det kommer sånn etter hvert, jeg skjønner du. Ja, ja. Jeg prøver å få det i gang. Ok, greit. Det er det nok, da. Du skal lage et omriss. Der. Men du skulle være på øya, skulle du ikke det? Jo! Vi skulle være på øya, sant? Det glemte jeg allerede, ja. Her? Du har begynt å bygge der, du. Hvor stort skal det være? Det burde jo være sånn... Det burde være to blokker inn ved hver, eller kanskje tre? Det bør i hvert fall, altså en hest trenger jo minimum 2x2. Hvis vi gjør sånn da? Da snakker vi business da, mann. Vi snakker business da, altså, mann. Men jeg vil ikke ha det den veien. Eller kanskje vi vil det, så hesten har utsikt mot havet. Men nå kan de ha... Hvis det er liksom, hvis inngangen, jeg vet ikke, dette er bare en skisse, gutta krutt. Her står det to hester da, Henrik. Men det blir jo veldig trangt da. Ja, her står det to hester, ja, sant det, shit. Sant det, shit det. Men det vi kan gjøre da er jo... Men er det ikke totalt tre? Siden vi har jo lille esel også. Ja, sant. Ja, det er det, Jonas, men jeg mener. Men vi gjør sånn, så har vi plass til hest her. Var det alf hest? Hest her, og esel her.
Nei, det var slemt. Diskriminerende. Jeg, vi lager litt mer plass. Erter dere meg mens jeg er borte? Vi erter ikke deg, Jonas. Nei, det er bra. Men vi erter reselet ditt. Ja, ja, men det skjønner jeg. Alf, som man kaller den. Er det Alf? Kaller du den Alf? Jeg tror jeg gir den litt sånn et nytt navn. Vi må prøve å få tak i name tags. Ja, ja, det må vi faktisk. Oh. Men det som er greia da, er at en ting som er veldig, veldig viktig, som vi ikke har gjort enda, det er å lage en sånn mobfarm. Ja. Men det er et stort prosjekt, er det ikke det? Nei da. Nei, eselet mitt. Jeg synes ikke det er så veldig stort det. Hvor er eselet ditt? Her. Kanskje det blir... Altså det er jo fort gjort, bare man finner en spawner eller et eller annet. Ja. Da er det jo gjort. Jeg har også laget mobfarmen der. Ja, vi må jo det. Jeg husker i gamle dager i Minecraft, så hadde jeg et sånn svært system med elver. Det var liksom et svært åpent rom som jeg brukte en dag på mine ut. Dette var i virkelig gamle dager i Minecraft. Ja. Før en chance og sånn. Og så jeg gravde ut hele rommet, og så hadde jeg et system med elver. Som trakk våpnene, nei, monsterne ned den etasje, og så ble de drept av, av lava på veien ned. Så barbarisk. Det er nice, da. Men da fikk jeg loot, selv om de ble drept på den måten, for det tror jeg ikke du får lenger. La meg komme opp. Ja, takk, takk. Nei. Hitboxes, altså. Ha, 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 ha. Kom igjen, da. Hitboxes? Er det noe nytt og irriterende i Minecraft? Nei, det går bra, ok. Sånn. Hvordan skal vi ha taket? Det var jo et fint omriss med de mørke blokkene, var det ikke det? Jeg synes det, ja, det var flinkt, Henrik. Taket? Ja, siden jeg tenker liksom tak. Tak skal være min jobb nå, føler jeg. Ok. Nå har dere gjort så mye her at... Har jeg gjort min jobb nå, da? Jeg ser i hvert fall... Det været, altså. Weather clear. Sånn, veldig bra. Tenk om man kunne gjøre det i det virkelige liv. Det hadde vært digg. Det hadde vært sinnssykt digg. Det hadde jeg elsket, faktisk. Ok. Skal vi se. Men vi må dekorere litt her også, da. Ja. 1, 2, 3, 4, 5. Du, det går ikke an å bygge. Vi må ha enten en kortere eller en lenger. Nei, men dette er fint, fordi det er riktig mellomrom. Altså, begge har to. Au! Ja, men i bredden, i lengden, dybden. Åja! Så er det feil. Da tar vi bare en ut, da. Visste dere forresten, gutta krutt, at man kan lage litt sånn Assassin's Creed-aktig stupetårn med de her? Kan man det? Hva kan man det? Du tar mye mindre fall damage hvis du lander på de. Gjør man det? Det er helt sant. Jeg merket det, ass. Så mye du, Henrik. Prøv å hoppe ned på nå, Jonas. Jonas, jeg tenkte også en ting. Ja. Vi trenger ikke dytte de her et tak ut. Det kan være litt kult hvis taket går litt over. Ja, men vet du hva? Da stemmer jeg for at vi tar de i midten et tak ut. Så det kommer til å se kult ut. Ja, de på siden et tak ut. De på siden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det var lurt. 1, 2, 3. Da er den der midten. Okay. På det fjerde skal det skje. På det fjerde skal det skje. Og jeg har lyst på et sånn skikkelig fint skråtak. Jeg har også lyst på noe skikkelig fint, så der tror jeg vi er på samme spor. Jeg har lyst til å lage noen flere sånne høyballer, men her har vi noe bone, ja. Var det Gud som sa det? 1, 2, 3, på det fjerde skal det skje? Jeg bare ser for meg at han sier sånn 1, 2, 3, på det fjerde skal det skje! Og så skaper han hele jorda av menneskene og alt sammen. Jeg tror det var når man hadde paradis i skolegården, Jonas, du tenker på. Jeg tror du blander det med Gud. Det er ikke noe, men det heter paradis. Det er en gudeting. Skal vi se, jeg skal ta og finne noe annet wood, ja. Vi må ha noen kontraster her. Du må variere litt på wooden. Nei, men hva gjør du for noe, Alf? Hva er det Alf gjør? Han svømmer, han prøver å stikke. Det er greit. Jeg bare dytter den inn, jeg vet det. Jeg har sympati for det, Jonas. Du har jo ingen erfaring med hestehold. Men du er jo nesten eselet mitt på en måte, Henrik. Ingen som trenger erfaring med hest når de driver med esel, så... Vi må egentlig drepe noe slime, da. For å lage sånne... Jeg har lett etter de på denne serveren. Jeg finner de ikke. Nei, ikke jeg heller. Finner ingenting. Skal jeg gå og lete etter ting vi trenger å ha inni der? Men trenger vi slime inni der? Ja, slime for å lage sånne tav som vi kan sette fast. Sant det. Sja mener, ikke sant? Sja mener. Bra. Sja... Jeg tar meg en togtur, jeg, og ser hva jeg finner. Skal vi se. Skal jeg kanskje...
ta det enda et hakk høyere. Sjamener. Sjamener. Shhh. Jeg klarer ikke å komme meg inn, jeg. Der, ja. Hørte du det? Jeg lagde sånn bønnesang av sjamener. Det var akkurat derfor Joakim sa hyrst. Ja, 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 du skjønner det. Men det, var bare too much. Tjubi! Nå hoppet jeg ned, Henrik. Hopper du viste det på min vinkel? Ikke gi meg sånne klippeoppdrag, Jonas. Jo. Det er veldig slemt. Det skaper frustrasjon på seerne. Ja, det gjør det. Du må vise det. Du må vise det som action. Oi, nå tok jeg med meg. Det er ødeleggende, Jonas. Hæ? Det er så ødeleggende å gjøre sånt. Nei. Han må Jonas, vise det beste av episoden. Jonas har gitt meg mye kritikk for å redigere litt fort av og til. Det har jeg. Ja, men det er jo greit det. Jeg skjønner ikke hva han mener. Det er kritikkverdig det. Nei. Har du lagt ut mye feil videoer, Joakim? Nei. Eller gjort noe feil redigering som du har merket etter at du har lastet det opp? Nei, egentlig ikke. Nei. Det har jeg. Rekorden min med å gjøre det har vært 2 ganger på rad med samme altså, video. Altså, det har bare vært noe dårlig synk noen ganger. Tusen takk for at du dyttet meg ut. Ja, det ligger så. Altså, Joakim, ja, ja. Det er du og jeg som burde hatt en kanal sammen. Fordi Henrik har ikke den samme skaperintegriteten som det du og jeg har. Kaller du, sier du at jeg ikke er et skap? Ja. Dårlig skap, men, du er. Det jeg har gjort, er at jeg lastet opp en GTA-video som var så tung at maskinen min ikke klarte å redigere den, og flaps gikk ut av synk hele tiden. Mm. Så jeg lastet opp den med helt feil facecam-synk. Ja. Så fiksa jeg det på TeamViewer med mobilen. Med mobilen. Og lastet opp ny versjon som ikke hadde lyd på noen av oss. Ja. Så det er jo herlig da. Tredje utgaven av den videoen som kom ut den kvelden hadde alt man trenger. Da hadde vi mange pottesure seere, ass. Ja. Men jeg synes det må være lov å gjøre feil av og til. Ja, da, det er veldig lov å gjøre feil. Herre. Så lenge man er rett på feilene. Vi har ikke akkurat innredet det vanntempelet så fint enda, da. Det er ikke et vårt rom sertifisert bygg heller, kan jeg si dere. Det kan du si, ass. Hva er det du mener sånn egentlig med det? Nei, at det er lekk, det drypper jo av taket. Men et rom kan ikke, altså våtromsertifisert, det betyr jo at ting er sertifisert til å kunne operere i et våtrom. For eksempel at en varmeovn kan stå på badet fordi den tåler å ha vann på seg, men et rom kan vel ikke være våtromsertifisert? Et rom må vel være et våtrom? Pirke. Ja. Skal jeg pirke på pirkekritikken din? Skal du pirke på pirkekritikken? Hæ? Det var en slemming her. Ja. Ikke kommenter det som skjer på din mikro, Jonas. Da må jeg redigere din. Du må jo det. Hjelpes meg. Jeg håper det skjer noe spennende at det kommer noen monster eller noe sånt, fordi jeg har lyst til å drepe litt monster. Ja, det hadde vært koselig, faktisk. Ah! Ja. Jeg ble angrepet. Jeg er under angrep. Jeg savner angrep, litt det, men jeg har jo mistet alle tingene mine som var bra. Så jeg er jo synd. Så det må jeg ta og skaffe igjen, da. Det må du ta og skaffe igjen, Joakim. Det er helt sant. Mm. Jeg ser jo... Det er litt kjedelig. Han silverfishen fløy ut gjennom et høl i veggen. Jeg satt meg fast her nå. Nei. Nå skal jeg ut og slåss. Nei. For jeg har fått et kall. Jeg har fått et kall. Jeg har holdt på å begynne på fraglene, jeg da. Hæ? Jeg holdt på å begynne med fraglene-sangen, jeg. Men jeg skjønte fort at det ville vært litt feil. Vi har fått et kall. Ja. Vi skal ut på eventyr. Flaggere. Samle alle sammen. Og se på han da, det var en dark zombie, ass. Men Joakim, var du Pokémon-fan? Ja, jeg hadde masse Pokémon. Utrolig mye Pokémon, faktisk. Hvorfor har de ikke laget et Hearthstone-stil spill av Pokémon-kort? Det er helt utrolig. Fordi de ikke har lyst på penger, tror jeg. Ja, vet du hva? Ja, men det er Nintendo, vet du. De gjør bare ting som er jobber mot sin egen bransje. Det er veldig rart. Jeg digger mange av Nintendo-spillene, liksom sånn Mario 64 og sånt. Det er min barndom. Men jeg tør ikke spille de spillene på YouTube, fordi jeg stoler ikke på at Nintendo ikke skal ødelegge for meg. Ja, selv, ass. Det var for de av dere kjære seere som ikke kjenner til den situasjonen, så har Nintendo gjort mye tull. Med Let's Play, YouTube, så det er litt derfor man ikke ser Let's Play av Nintendo-spill på YouTube så mye. Fordi de saksøker folk opp i mente, vet du. Ja.
det er nettopp det. Det er slemt. Og så har de, var det ikke også en periode, jeg vet ikke om det er lenger, men de hadde sånn at de skulle ha betalt av folk som, eller de skulle ha deler av inntektene av folk som lagde Nintendo-videoer. Ja, de tar prosentandeler. Gjør de det enda? Ja. Det er spesielt, altså. Ja, det er helt sykt. De får liksom gratis reklame, og så tar de penger fra det i tillegg. Ja, de folka der vet ikke hva de driver med. Det er jeg ikke bekymret for å si. Nei. Det er det sånn japansk æresting, eller hva er greia, liksom? Det er bare en helt annen kultur. De ser, altså med liksom, med hovedkvarter i Japan, så ser de ikke fordelene YouTube-kulturen gir i det vestlige markedet, da, tror jeg. Men finnes det ikke japanske YouTubere? Jeg vet ikke, men kanskje ikke som oppfører seg på samme måte som internasjonale YouTubere. Ja, det er sikkert. Men jeg vet ikke om det finnes japanske YouTubere. Au. Men dette tenker jeg mye... Du vet ikke om det finnes japanske YouTubere, vi får ta oss. Det er ikke godt å si. Det er jo de som har den der rare trenden med at man spiser mens man prater, er det ikke det? Det er det jo, ja, sant det. Eller er det koreansk? Det er koreansk, tror jeg. Det er koreansk, det. Har du hørt om det, Joakim? Nei, spis mukbang. Mens du prater. Mukbang heter det. Og det er at du sitter foran middagsbordet og spiser og prater. Spiser og prater, ok? Jeg spiser så, veldig mye som regel, da. Så poenget med videoen er å se deg spise. Hæ? Det er helt sant. Ja, det er helt weird det greiene der, ass. Det er en greie. Jeg trodde det var tull, da. Å se folk spise? Ja. Yes, det er en ekte greie, det. Det er en greie. Det er en greie. Har du lyst til å gjøre det? Skal vi... Kanskje vi skal lage en sånn video? Skal vi lage en mukbang collab? Hei, hei, får jeg være med, eller? Hvor vi bare sitter og spiser? Får jeg være med, eller? Ok, da. Takk. Ja, vi tre setter oss ned og spiser, og ser hverandre dypt inn i øynene. Det er en video. Åh, da vet jeg hvor jeg vil kjøpe maten, på det digge indiske stedet, vet du, Henrik. Ja, Krishnas kusin. Krishnas kusine. Og ikke kusine, men matvare der, altså. Ja, men det er en veldig rar ting. Men jeg tenkte en del på det her for litt siden, og jeg tror nok det høres like weird ut for oss som for eksempel Let's Play høres ut som en 70-åring. Ja. Ja, det er jo... Det er jo ikke det samme, men det er det samme likevel, på en måte. Det er noe rart nå. Ja, det er noe. Hjelp! Småsommer! Hjelp! Men dere... Hjelp! Vi må gå og legge oss, og så må vi ta en titt på det stallet. Ja, men jeg er langt, langt borte, mann. Ja, da kan du logge inn og ut. For du er borte, mann? Ja, borte, mann. Jeg kan logge inn og ut, jeg. Skal jeg gjøre det nå? Sånn, nå sover jeg. Sover du, Henrik? Nei. Men jeg skal gjøre det. Jeg skal... Det er så mange creeper her. Er det? Ja, rett foran inngangsdøra mi. Oi. Ta og legg deg, da. Men nå legger jeg meg. Ok, jeg må bare spise, fordi jeg er veldig redd og litt liv. Logg ut da, Jonas. Sånn. Logg ut. Der, herlig. Takk. Oi, hørte du torna? Ja, det er skummelt. Lallilallilu. Oi, det er masse creeper utenfor oss der. Jeg skal hjelpe deg med dem, jeg åpnet døra, tente den på og lukket igjen. Nei, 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 nei! Det gikk bra, da. Var flaks at du bygde steingrunnmur der. Ja. Det var det jeg som gjorde, vet du. Det kom faktisk godt med. Ja. Vi trenger mer sand og jord nå, da. Jeg reiser langt og lengre langt for å finne nametag og... Hva er det heter? Tether? Er det det heter? Tether, synes jeg tror det. Synes du taket var fint, da? Ja, synes det ble bra, ja. Ja, taket ble bra? Ja. Herlig. Da må vi bare bygge resten. Jeg stoler på at det er bra. Your chair on it's good. jeg trenger et par sand. Arbeid er en lek. Hele episoden ble fraglende episode. Ja. Fraglende krutt. Fraglende krutt. Ok, det kommer vi til å få copyright på. Oh no. Det gleder jeg til. Men jeg synes taket ble ganske greit. Vi mangler noen vinduer. Det er jo tettere enn... Ja, vi må ha noen vinduer etter en sted. Hvor skal vi ha de, ja? Det er urealistisk mange blekksprutter her, altså. Det spillet her er ikke realistisk.
Og der var episoden over, folkens. Vi var nødt til å dele denne recordingen i to deler, rett og slett fordi den ble så sinnssykt lang. Så neste del av den episoden her kommer om akkurat en uke, søndag klokken 3, folkens. Så stay tuned. Jeg vil bare si stor tusen takk til at dere så på. Det betyr utrolig mye. Og jeg kan love dere utrolig mye moro i neste del av denne episoden her. Uansett, stay awesome, folkens, for det er dere. Og husk også å sjekke ut T-skjortebutikken min nede i beskrivelsen. Vi ses, ha det bra.